Hej alle sammen. Jeg intervjuer Janusz Trosten om opplæring i og på samisk. Han er samisklærer ved Leseby oppvekstsenter i Varonepotten. Han var også representant for Sametinget fra 2001 til 2009. Neseby oppvekstsenter består av barnehage, grunnskole, skolefritidsordningen, SFO og voksenopplæring. Jeg håper du liker denne videoen. Nå kan jeg gjerne få støtte kanalen min. Tusen takk. Hallo, Boris Buehtin, velkommen. Ja, tusen takk. Mun navn er Janusz, jeg heter Janusz. Janusz, tusen takk for at du kom med meg på kanalen min om opplæring i og på samisk i Leseby kommune. Vokste du opp med å snakke samisk som morsmål? Mun hallen tusha samikielä vuostasvuosielmissä. Jeg snakker bare samisk mine kanskje 10 første leveår. Jeg går ærlig skole når jeg begynte på skolen. Gikk du på samme skolen? Går mun ærlig skole der I Norges ein VH-staruttohtin. Da jeg begynte i første klasse, da var det enda fornorskning I Norge. I den Nogaras, det var ikke så hård. Og da jeg begynte I skolen, går mun ærlig skole, da gjør mun oppåse sikke samigilli og darugilli. Jeg fikk undervisning både på samisk og norsk. Mutta munnili og ikke på svadjot samigilli oppåse. For meg var det trygt å ha undervisning på samisk av samiskspråklige lærere. Det darugilli lei munne amaskjella. Norsk var jo et fremmedspråk for meg. Mutta mun oppen darugilli. Jeg lærte norsk. Jeg deler mun historie, mutta mun koeftekielet er tospråklig, men mutta mun ikke dobdan at samigilli olalki hall. Jeg føler likevel og kjenner at det lettere for meg å snakke samisk framfor norsk, selv om jeg tospråklig. Jeg da var jeg 7 år gammel. Jeg åpen I et våste starugelsani. Da lærte jeg mine første norske ord. Mo ætji etnikele le samigele. Min farsmål og morsmål samisk. Og jeg nok sterkere I samisk enn I norsk. Munan halan samigele på darugele. Snakker du samisk hver dag? Mun halan samigele beibalaj. Jeg snakker samisk hver dag. Mun smihtan samigele. Jeg tenker på samisk. Jeg går mun smihtan samigele det. Mun satan darugele hallat. Mutta går mun halan darugele. Når jeg snakker norsk, så må jeg tenke først på samisk, før jeg kan uttrykke meg på norsk. Smihtan samigele tenker først på samisk. Ja, da skal halan darugele, så snakker jeg norsk. Det luntelos naturlig. Snakker du samisk hjemme på skolen og I butikken også? Mun halan samigele ruoftus, mun halan samigele unjarka birrasis, mun halan samigele jetjan mänäjun. Jeg snakker samisk I miljø her, hjemme og med mine barn. Mun halan samigele buhkainket hälle samigele. Jeg snakker samisk med alle som kan samisk. Det må veimogele hjertespråk. Janusz, jeg har noen interessante spørsmål til deg om opplæring I og på samisk språk. Da ifølge samisk tall forteller 15, var det 21 samiske barnehage, barnehage med samisk avdeling. 8 barnehager med samisk språkopplæring til sammen var det 893 barn som mottar samisk opplæring I hele Norge I 2022. Det var 2478 barn fra nå og 5 år bosatt I STD-området I 2022. Dette antall for barnehage. Antall for grunnskole, det 2522 grunnskoleelever som får opplæring I og på samisk. Av 5465 mennesker I alderen 6 til 15 år
Så under halvparten må ta opplæring i samisk og på samisk. Ja. Dette antall for videregående 11, det er 527 videregående elever som får opplæring i og på samisk. Så mitt spørsmål til deg er, tror du at det er nok grunnskole, videregående skole og barnehagen for å opplære barn i og på samisk i Norge og i Neseby kommune? Når det gjelder samiske barnehager, når det gjelder grunnskole og i videregående skole, så er det stor mangel på fagkompetanse, lærerkompetanse. Samiske barnehager mangler samisktalende pedagoger. Likeså mangler man i grunnskole, spesielt desto lenger sør du kommer i Norge. Og i videregående skole er samme som i grunnskolen. Så store utfordringen her ligger i å få flere samisktalende pedagoger. Småskolepedagoger, ikke sant? Barnehagepedagoger, så det er veldig mangel på det i Norge i dag. Og det er systemet som har sviktet her, for at man må stimulere folk til å ta utdanning i samisk språk. De kan gå inn i disse avdelingene, barnehage, grunnskole, videregående skole, og gi opplæring i og på samisk. I dag har jeg inntrykk av at veldig mange samiske barnehager, i grunnskole og i videregående skole, så mangler vi lærerkompetanse. Og det må gjøres noe med. Antallet er jo nok så bra, vil jeg si. Du har de tallene her, ikke sant? Men vi må ha folk til å gå inn i skolesystemet som kan gi en profesjonell undervisning i og på samisk. Og der ligger den store utfordringen. Og jeg har alltid ment at for at man skal kunne ordne opp i det her, det er jo staten Norge som med fornorskningen ødela det samiske språket. For samiske barn, ungdom og eldre ungdom. Og da må staten inn med betydelige midler, så det heter penger på godt norsk, for å få antallet kompetente samiskspråklige lærere inn i systemet, sånn at disse tallene peker oppover. Men tallene i seg selv forteller egentlig ikke den riktige sannheten, men det er hvor mange samiskspråklige barn, grunnskoleelever og videregående skoleelever vi har. Og det må i fremtiden styrkes. Det er alt for lave tall der. For det er veldig lavt. Jeg antar det her er landsomfattende. Er det i Norge der? I Norge, ja. Og det er, når jeg ser de tallene her, jeg hadde ikke oversikt over de tallene. Det er skrekkelig lavt. Skrekkelig lavt det her. Sånn at det må stor innsats til for å bygge opp, sånn at kanskje vi kan sette 0 bak her. Ja, for et potensial ligger der. Men når ikke staten bidrar med midler til å få inn kompetente lærere inn i systemet som kan faktisk undervise i og på samisk. Og ikke bare på nordsamisk, men det gjelder også lulesamisk og sørsamisk. Ja, for det er 3 forskjellige samiske språk. Det er ikke dialekter. Det er definert politisk som forskjellige språk. Du snakker nordsamisk? Jeg snakker nordsamisk. Og forstår ca. 70% av lulesamisk og kanskje noen få prosent bare sørsamisk. Men alt det her må ikke bare ses med nordsamiske briller. Man må se det med lulesamiske briller. Men omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Bare 10% av dem snakker lulesamisk og sørsamisk. Ikke mange mennesker som snakker lulesamisk og sørsamisk. Ja, du kan si at nordsamisk står kanskje sterkest. Så har du lulesamisk, så har du da sørsamisk, som vel den dag i dag er veldig trua. Veldig trua, sånn at her tallene må opp. Og da er det å få inn økonomi, hjelpe Sametinget som administrerer tross alt den samiske undervisningen. Betydelig med midler for å utdanne folk til å ta utdanning, til å lære samiske barn og ungdom i og på samisk. Det er veldig viktig. Jeg kan se trenden, mindre og mindre myndigheten for barn. Som kan få opplæring i og på samisk. Det er mange samiske barnehager, men mindre og mindre. Videregående skole, det var bare 577 elever som får opplæring i og på samisk. Og i de her tallene ligger det veldig mye fjernundervisning. Og i disse tallene ligger jo ikke en fysisk lærer til stede. Og liksom her også, det er ikke en fysisk lærer til stede, det er gjennom
Teams eller Skype-undervisning, hvor en elev kan sitte i Oslo, og læreren sitter for eksempel i Tana, Karasjok eller Kautokeino. Så du får ikke den fysiske kontakten, eller den gode kontakten mellom lærer og elev med digital undervisning. For da, sånn som du kan ta i en fysisk klasserom, så er det mye enklere. Da får eleven spørre læreren utenom skoletid. Det kan være i friminuttene. Sånn at, men det som er det viktigste, at vi får læreren fysisk inn i klasserommene. Det er da du får løftet det samiske språket. Og de her tallene, det, som jeg sier, det er skrekkelige tall, bare 527 i videregående. Potensialet er kanskje sånn. Så det er ikke bra det her. Det er ikke bra. Og hvis du hadde tenkt det motsatte, hadde det her skjedd i norske skoler, det hadde blitt revolusjon i Norge, det hadde blitt veldig mye bråk. Men det her kan skje så lenge det er snakk om det samiske, så blir det sånn, ikke sant? Og da går jo kurven nedover, den har gått nedover. Sånn at det som må til, det er storstilt satsing i å få flere barn til å ta samisk undervisning i og på samisk, og få flere kompetente lærere inn i systemet i fremtiden. Og da er det å friste folk til å ta utdannelse, og da kommer lønna inn. Gode lønninger, det er det som får folk inn i systemet. Så i Nesseby kommune, tror du at det er nok barnehage, grunnskole og videregående skole på samisk? Når det gjelder i grunnskole, det er alt for få elever tar samisk som førstespråk. De velger å ta samisk som andrespråk. Og til og med opplever kanskje at noen tar samisk som tredjespråk. Det som er tanken min, at vi må få flere samiske barn og ungdom til å ta samisk som førstespråk. For da vil du få undervisning i og på samisk. Da foregår undervisning for eksempel i samfunnsfag, naturfag, ønskelig også i matematikk, samisk, ROEE, religionsfaget, at all den undervisningen foregår på samisk. Det som er samisk undervisning, men i dag havner man ofte dit hen at undervisningen blir i kun faget samisk, og det er ikke tilstrekkelig. For du må lære termer og begreper i de øvrige fagene, ikke sant? Matematikk har jo sine egne begreper, naturfag og så videre i de andre fagene. Så det er en utfordring i Nesseby. Veldig få velger samisk som førstespråk i grunnskole. Veldig mange begynner. Så de samiske avdelingene her i Nesseby er fulle i dag. Det er mer kapasitet til å ta inn flere barn. Men problemet er at når de tar steget i grunnskolen, så havner de i samisk 2. Og det er en utfordring at få de her til å ta samisk og dem hit. Og etter hvert få de her hit. Det er en stor utfordring, jeg vet om det der. Så Nesseby kommune, barnehage 1? Altså det er en samisk barnehage med en småbarnsavdeling og større barnsavdeling. Og kanskje 0 til 2 og 2 til større til de begynner på skole. Ikke sant? Ja. Altså en barnehage, så har du avdelinger, ikke sant? For de minste og større barn. Frem til skolepliktig alder som er 6 år. Og de her barna er ikke sammen med de her, for at de har en egen avdeling for de største, og en egen avdeling for de minste. Og det er en ting, men det å få de her, når de begynner i grunnskole, så er det ofte at de, når de kommer fra barnehage, og så har de hatt samisk som undervisningsspråk i barnehagen, så begynner de da i 1. til 4. og velger samisk. Veldig mange. Så fortsetter trenden her. De velger fremdeles samisk, men når de nærmer seg ungdomsskolen, så velger de samisk 2, ikke samisk 1, som er undervisningsspråk, altså i og på samisk. Så det er en utfordring. Det er liksom, de dropper vekk. Hvor mange grunnskoler i Nesseby kommune? Det er en grunnskole. Og det er jo det her oppvekstsenteret. Bare her? Det er bare her. En barnehage, en grunnskole. Så videregående skole? Da er det jo, kan det være i Vadsø, Kirkenes, ikke her? Ikke i Nesseby. Det er jo større byer. Ingen. De her Nesseby-elevene som da avslutter grunnskolen, havner ofte i videregående skole, enten i Vadsø eller Kirkenes. Så barn må reise til Kirkenes for å få opplæring i og på samisk så langt på vei? Ja, altså de må jo til Vadsø eller Kirkenes for å få videregående opplæring, som det heter. Og i den videregående opplæring er samisk som et fag som de kan velge. Ikke sant? Og de er samisk 1, det kan være samisk 2. Skal de reise da til Kirkenes, så blir de borteboere, da må de bo der. I Vadsø er det kanskje noe enklere for Nesseby-elever, de kan pendle med buss. Men de må reise bort, det finnes jo ikke videregående skole her. Men i Vadsø, Kirkenes, Vadsø, og så har jo Tana en avdeling da.
Så du tenker at det nok barnehage, grunnskole i Neseby kommune? Neseby er en liten kommune. Det nok med en grunnskole, det nok med en samisk norsk barnehage, det nok, og det holder i massevis. Men problemet eller utfordringen ligger i å få flere til å velge samisk som undervisningsspråk. Altså i og på samisk, ja det der. Dette systemet funker veldig bra, men det funker ikke så lenge de velger norsk som undervisningsspråk. Altså samiske barn og ungdom velger norsk som undervisningsspråk. Vil det samiske språket forvitre, og du får ikke sånne språkbærere med nyanser i språket. Jeg har samisk språk med veldig sterke nyanser, men den biten forsvinner litt. Og jeg har jo veldig sterk samisk. For eksempel til et ord, enkeltord kan ha flere synonymer, ikke sant, som har samme betydning. Men de synonymene til et enkelt ord forsvinner når du har språkbærere, liksom de som bærer språket. Så du tenker at kanskje det er ikke nok økonomisk støtte? Nei, det er ikke nok. Ikke nok? Nei, det må stimuleres til å få folk inn i systemet, folk med utdannelse, som tar utdannelse med den hensikt å løfte det samiske språket og den samiske kulturen. Og det krever utdannelse i en samisk institusjon, for eksempel en samisk høyskole i Kautokeino som underviser i samisk språk, kultur og samfunnsliv. De får hele pakka. Jeg har min lærerutdannelse fra Sami Allaskole i Kautokeino, hvor all undervisningen i all hovedsak gikk undervisningen på samisk. Kan jeg be deg om å si noe om det samisk kunst? Ja, det her er jo veldig begrenset. Men det her, i samisk kunst og i samisk kunst er naturen viktig. Luonto lähuitehalas. Ja sami taitekin maitteille luonto ellit kueptats. Er dyr og naturen i sentrum. Tässä olemme tällä puatsu, rein, ja täällä taas var jähkimis sami päiväs, samisk sol. Ja sami päiväs että olu faamu. Sami sol. Sami päiväs, samisk sol. Ja tahda olu faamu. Det är mye makt og kraft. Samisk kunst er veldig i nesten all hovedsak knyttet til naturen. Natur, det er det som ligger i den samiske kunstens materie. Tusen takk, Janus. Tusen takk.